Det vel kanskje litt sent å si god morgen, men jeg prøver meg likevel. Jeg har fått den store glede og ære å muntre dere litt opp først med hvordan klimaet forandrer seg. Og så snakke litt om penger. Og jeg altså nå leder for CICERO, som et tverrfaglig klimaforskningsinstitutt. Vi har holdt på i cirka 25 år. Det betyr at vi har ekspertise på atmosfæreforskning, på økonomi, på å følge de internasjonale klimaforhandlingene, men også å være tett på de som faktisk skal gjennomføre det grønne skiftet gjennom klimaomstillinger, ta hensyn til de klimaendringene som allerede på gang, men også utslippsreduksjoner. Og jeg en erklært klimaoptimist. Det fordi at jeg tenker som så, Guds lov og takk at disse klimaendringene menneskeskapt. For mennesker har klart å løse mange utrolige oppgaver før, og det kommer vi til å gjøre igjen. Og en grunn til at jeg klimaoptimist, det at jeg vet hvor stor makt penger har. Og vi ser en veldig interessant dreining og økt oppmerksomhet blant de som jobber med penger, investorer, alle som på jakt etter interessante prosjekter å investere i. De i ferd med å oppdage hvor stor betydning det har å forstå klimarisiko og hvilke muligheter som det grønne skiftet også gir. Først skal jeg ta dere litt, dette ikke for å forvirre. Dette på en måte bare for å klargjøre litt. Dette de ulike scenariene fra FNs klimapanel. Og vi har en vice chair som med FNs klimapanels ledelse nå, så vi har tett kontakt med dem. Den grønne, koselige blå streken, den viser hvordan utslippsbanen må være hvis vi skal unngå global oppvarming over 2 grader. Den røde, litt hissige streken øverst, tjukke streken øverst, den viser egentlig den veien vi på nå. Og at hvis vi fortsetter sånn som vi gjør nå, så kommer vi over 4 graders global oppvarming ved utgangen av dette århundret. Og den svarte som da i midten der, den viser hva slags håp vi har. Det det som ble meldt inn av utslippsreduksjoner fra alle landene før Paris-forhandlingene, og som man nå har forpliktet seg til å gjennomføre. Men de fører oss ikke til under 2 graders global oppvarming. De fører oss kanskje til mellom 2,7 og 3,7 global oppvarming. Og det heller ikke sånn at vi vet om landene hva skal man si, i gang med å gjennomføre det de har lovt. Skal jeg ta et bittelite grann om 2 grader, for det høres jo egentlig bare koselig ut. 2 grader varmere om sommeren, det tåler jeg. Jeg blir litt grann sur om vinteren, fordi vinterføret litt slakt. Men 2 graders global oppvarming, det det forskerne mener, at vi kan håndtere av reaksjoner fra naturen i forhold til de endringene som klima vil medføre. 4 graders global oppvarming det største eksperimentet vi holder på med i forhold til moder jord. Og det heller ikke sånn at global oppvarming fordeler seg jamt og pent rundt omkring. For eksempel det nå langt varmere i Arktis enn det selv forskerne hadde trodd. Og den globale oppvarmingen der 3-4 ganger. Nå jeg i ferd med å snakke meg bort allerede, for jeg blir litt ivrig når jeg ser hvordan å omgås disse naturviterne daglig. Da blir man litt grann smittet, men nå skal jeg gå over til følgende. Og det at vi ser jo allerede at klima i ferd med å endre seg. Vi ser allerede at det økt hetebølger som gjør at i deler av verden så det ikke bare sånn at det blir vanskeligere å produsere mat, men det kan bli så varmt utendørs at mennesker ikke kan oppholde seg der. Vi ser at det flom i mange områder. Vi ser at det økt nedbør som fører til overvann og store utfordringer på den sektoren. Og vi ser at havet stiger, og at store deltaområder utsatt. Her det egentlig bare om å gjøre å huske en tommelfingerregel når man ser på dette globalt sett. Og det at der det vått fra før, der kommer det til å bli våtere.
I Norge regner det 20% mer nå enn det gjorde på 1900-tallet, og det kommer til å regne mer. Og når det regner mer der det våtere, så det jo ikke godt nytt for Trøndelag dette her, men tenk på de stakkars bergenserne. Det vi først og fremst kommer til å merke av migrasjon, altså folkeforflytninger, det våte bergensere som prøver å komme seg til tørre områder. Norge fantastisk heldige. Vi kanskje de som kommer til å komme ut av dette mest. Ja, vi har jo fått Søviknes allerede, så han leder an her nå. Ja. Vi blant dem som, på en måte, der de dramatiske konsekvensene kommer til å være minst. Men det kommer til å regne betydelig mye mer. Og den regnet kommer ikke til å komme som pen, liten sildring. Det kommer til å bli mye mer harde regnskyld, i kortere perioder. Og vi har ikke bygd byer på den måten at de klarer å ta unna. Så det en stor risikofaktor. Så at det blir våtere der det vått fra før, at det blir tørrere der det tørt fra før, med de betydningene det har for produksjon av mat og hete bølger, og at havet kommer til å stige, det vet vi, og det i gang allerede. Grønn finans kom særlig på dagsorden etter toppmøtet i Paris. Og disse to herrene grunnen til at jeg optimist tross Trump. For det begrenset hva han har klart, kan klare å ødelegge i løpet av en fireårstid, selv om han setter seg gjør alt han kan for å få det til. Dette Mark Carney, som sentralbanksjefen i Storbritannia, og så det Michael Bloomberg. De fikk en oppgave i etterkant av Paris, og det var å lage en task force som skulle si noe om hva slags standard bedriftene skulle ha for at det var mulig for investorene å vurdere hva slags klimarisiko de utsatte seg for, og hvordan dette kom til å påvirke deres fremtidige inntjening. Den rapporten har kommet for ganske kort tid siden. Den har satt dagsorden innenfor finanssektoren, og vi merker at det en økende interesse for både å se mulighetene og å se risikoen. Og det bakgrunnen for at mye kommer til å flytte seg av penger. Vi ser allerede nå at investeringene innenfor fornybarsektoren økende. Og det enorme midler vi skal ha på plass for å klare å oppnå en vesentlig ting. Det vil si mange vesentlige ting, men vi må sørge for at de viktigste investeringene i energi, som verdens fattige befolkning som i dag ikke har tilgang til energi, at det skjer gjennom fornybare investeringer og ikke nye fossile investeringer. Og hvis vi klarer det, så hopper en hel, hele verdensdeler over den fossile generasjon av energi, og vi kan klare å unngå en global oppvarming over 2 grader. Cicero har etablert et senter for klimafinansiering. Det en møteplass mellom klimaforskning og finanssektoren. Vi har et rådgivende styre der vi diskuterer hvordan kan vi oversette det vi vet om hvordan klima endrer seg til et språk som mulig å få finanssektoren å forstå. Og det de sier da, det gi oss et tall. Bare vi brekte ned et tall, så får vi det til. Så langt tror vi overforenkler litt på det. Men vi har rundt bordet BlackRock, oljefondene, Verdensbanken, viktige amerikanske og britiske universiteter. Vi har den norske bank, vi har Oslo Børs, vi har Finans Norge. Og vi sitter der og diskuterer, legger frem og prøver å oversette hvordan det man skal forholde seg til risiko når man skal gjøre investeringer og satse. Det derfor jeg også tenker i forhold til USA. Det veldig spennende nå å følge med på hva som foregår, og det ikke mulig å gi svaret på hvordan USAs klimapolitikk kommer til å gå videre fremover. Men det vi vet jo at investeringene i fornybar i USA gir langt billigere kraft enn investeringer i kull.
og hvordan man skal klare å styre kapitalen til noe som helt opplagt ikke kommer til å gi avkastning på en, gjennom en investeringslevetid, det veldig vanskelig å se. Så penger kommer til å stemme Trumps klimapolitikk ned. Det vi da gjør, det å gå gjennom fysiske risikoen, politisk risiko. Endringer kan jo skje når det gjelder politikk og rammebetingelser for investeringer. Og oversette det til det som potensielle konsekvenser for finanssektorene, virkninger som de må ta hensyn til. Og i løpet av denne uka så presenterer vi den første rapporten i London, som går igjennom hva slags risikobilde det i ulike regioner av verden. Ikke så detaljert at man bare kan lene seg på dem og tenke, ok, nå kan jeg stole på dette. Men sånn at man vet hva skal vi gå etter hvis vi skal gjøre en investering, hva det vi må analysere mer. Og da har vi laget rød og oransje og gul for at man skal kunne klare å se litt hva som risikobildet. Og dette et eksempel på hvordan vi har gått igjennom de ulike verdensdelene og regionene. Og det mulig for oss også å gå mye mer spesifikt på området for å se hva må man ha tatt hensyn til når det gjelder risiko for flom, for tørke. Det dumt å bygge et vannkraftverk et sted hvor man vet at det kommer til å bli mindre nedbør fremover. Det dumt å investere i infrastruktur som man vet at kommer til å være utsatt for betydelig mer ekstrem regn. Ciceros interesse for finanssektoren startet med at vi har utarbeidet uavhengige vurderinger av grønne obligasjoner, altså grønne lån, gjennom en 10-årsperiode. Og derfor skal jeg si litt avslutningsvis om hvordan vi har jobbet med dette. Det jo der vi ikke bare gir opplysninger om hvordan man skal unngå klimarisiko og de klimaendringene som kommer til å komme, men der det ligger noen muligheter i forhold til å mobilisere ny kapital til nye investeringer. Og grønne obligasjoner et sånn type virkemidler. Vi går da i dialog med de som skal utstede denne grønne obligasjonen. Og så ser vi hvor grønt kan vi regne med at dette prosjektet hva det faktisk det innebærer. Og det en dialog mellom de hos oss som utsteder denne second opinion, uavhengige vurderingen, og de som skal mobilisere disse pengene. Og det ofte veldig interessant hva slags prosesser vi med på å sette i gang innad i disse selskapene, fordi det ofte sånn at miljøavdelingen og finansavdelingen innad i et selskap, de har sjelden snakket sammen. De i hver sin silo. Og bare det at de må på en måte svare på helt konkrete spørsmål, hvor grønt egentlig dette, og hvordan har dere tenkt å bidra, kommer dette til å være en innsats for lavutslippssamfunnet, eller hva det det faktisk veldig vesentlig del av deres interne prosess, og bidrar i seg selv til at bevisstheten rundt klima og klimainvesteringer øker i selskapene. For å prøve å gjøre dette litt sexy, så har vi da innført three shades of green. Det virker. Det virker. Og det jo en del av denne bevisstgjøringen da. Fordi at da sier vi at ok, hvis du skal ha mørke grønn, så må du være en del, da må den investeringen du skal gjennom nå, være en del av de løsningene som lavutslippssamfunnet etter 2050. Hvis du medium, så du på en måte på vei til et lavutslippssamfunn. Hvis du lysegrønn, så kan du gjøre en stor forbedring i forhold til utslippsreduksjoner her og nå, men du på en måte ikke en del av det som lavutslippssamfunnet senere. For eksempel en kraftig reduksjon av utslippene fra fossil sektor, olje- og gassindustrien, vil typisk være lysegrønn, selv om den reduserer utslippene i veldig stor grad. Fordi vi vet at hvis vi skal unngå global oppvarming over 2 grader, så kan vi fortsette i 25 år til med de utslippene vi har i dag, og så må det være full stopp. For da da har vi nådd grensen for når vi går over 2 grader, med mindre vi får til en omfattende fangst
og lagring av karbon. Og dette sånn som det fordeler seg nå. Vi jo da I disse selskapene mellomgrønn, det jo ikke noe særlig stas. Vi vil jo gjerne bli mørkegrønne. Hva det med dette prosjektet som gjør at vi kan bli mørkegrønne? Og gjennom den dialogen så vi med på å gjøre gode prosjekter enda bedre og enda grønnere. Vi verdensledende internasjonalt I å vurdere disse grønne obligasjonene. Men det mange konkurrenter etter hvert, og det veldig bra. Fordi den dialogen og det at selskapene strekker seg, og at man blir bevisst på hva det som investeringer for lavutslippssamfunnet, det I seg selv med å mobilisere for kapital. Takk for meg.